for jeg begynner ikke å danse likevel, for det kan jeg ikke, for jeg overtrente. Han presenterte meg ikke helt riktig. Altså, Tom Arne Stangland er mitt fulle navn. Jeg får så vidt akkurat det samme når jeg er edru, da. Og jeg har jo passert i 30. Til sommeren så ble jeg 48. Og det er jo mye nydelige damer her. Du skal jo ikke spørre damer om alder, har jeg lært. Men hvor mye veier du? Nei, det er jo ikke kupp. Du skal ikke spørre om det heller. Men vi lever jo i et veldig sånn et kroppsfiksert samfunn. Og du kan jo ikke slå på en eneste avis eller magasin uten at det er noe anoreksi eller fedme eller et eller annet. Kjempegale. Og jeg har jo hevet meg litt på dette her. Jeg har begynt å tenke litt på dette med vekt. Nå får jo ikke jeg veid meg lenger etter kanappen ble ferdig utbygd. Eller jeg får jo veid meg, men jeg får ikke si hva jeg veier. Siste gangen jeg kunne se hva jeg veide, da var jeg ca. 85 kilo med briller. Med briller, ja, det er litt vesentlig, for ellers hadde jeg ikke sett hva jeg veide. Gudene vet hva jeg veier uten briller, for å si det sånn. Kona mi her, det er riktig, du sitter her, du er så nydelig, ja. Og hun kom jo hjem med noen sånn high-tech greier her. Og det er jo ikke tull, det var kanonstilig. For så sier hun, nå må du komme av venn, skal jeg vise deg, for nå kan du også veie deg. Helt tøft, bare en plate med noen riller og sånn høyttaler. Ingen tall, ingen nåler, ingenting å passe på. Kanon tøft. Så demonstrerte hun den da, så hun gikk oppå, og så, nå husker jo ikke jeg vekk, og jeg hadde jo aldri tørt å sagt det heller, men jeg bare tar et tal da. Jeg kjenner jeg er litt ute å sykle nå, men i alle fall, så sto hun på vekta, og så går det et lite øyeblikk, og så kommer det et pip, så kommer det ut av høyttaleren, for eksempel. 53,7 kilo. Var snille nå. Ja. Det var bare et eksempel. Men jeg ble jo jævlig girt og tenkte, dette var jo helt kanon. Og så helt på liksom grammet følte jeg her, så jeg vrengte jo av meg alle klærne. Til og med, vi var jo alene her, så jeg tok jo av truser, alt helt netto. Og så jeg det var noen som fikk noen løgne bilder i hodet her. For å si det sånn, det er ikke noe gale med hovene deres og bildene, for det er litt løye. Jeg har jo sett dette stativ i et speil. En stund så vurderte jeg om jeg bare sånn på kødd skulle ta bilder, og så sledde jeg hovedet da, og så sende det inn til Allers eller Norsk Ukeblad eller noe sånt, så kunne de hatt det på sånn aktivitetssider i påskenummeret. Finn 5 feil. Og det helt unike med det er jo at de hadde bare trengt ett bilde. Og så driver jeg og så rydder jeg litt i bilen, og da skal alt ut, og så gjør vi det skikkelig rent, og så skal nesten alt inn igjen. Da må jeg lese gjennom alt. Og blant annet så begynte jeg å studere vognkortet, altså da har du et fritidsproblem. Det er et offentlig dokument, og det er steintøft. Der står det jo hva jeg heter, det vet de jo, for det har jo jeg skrevet på en lapp. Men de vet hvor jeg bor, de vet hva farge bil jeg har, de vet hvor mye bilen veier, og her kommer vi til poenget. For der står det bilens egenvekt pluss vekt av fører. Det er ikke en åpen rubrikk som du skal fylle ut selv og ta et jævlig regnestykke. Der står det pluss vekt av fører 75 kilo. Det kan vi jo leve med, men jeg føler liksom troverdigheten rundt det er jo litt. Altså, det første det forteller meg, det er at de som har fulgt ut mitt vognkort, de kjenner jo ikke meg personlig. Og jeg vil jo gå så langt og si at selv med et cirka foran, så blir dette for romslig. Altså, du kan jo ikke komme på jobb og ha vært syk og greier og si at ja, jeg hadde en 40-50 grader i feber. Det blir liksom, det bærer ikke troverdighet med seg. Men jeg skjønner jo at dette her er jo beregnet ut ifra et snitt. Dette har vi lært før, og dette vet vi jo. Men likevel så klarer ikke jeg å være helt enig.
For jeg har jo studert litt vognkort rundt forbi her nå. Og når jeg ikke står her og prøver å drite meg ut, så kjører jeg lastebil. Eller det gjør jeg ikke, for jeg kjører trailer. Det er det største du får som går på norske veier. De veier 50 tonn, og de er kjempelange. I vognkortet på en sånn trailer, der står det vekt av fører 75 kilo. Har noen sett en trailersjåfør på 75 kilo? Jeg vet ikke om han er utryddet, men det er i hvert fall en veldig trua rase, da, for å si det sånn. Nå har jeg jo med glede, og jeg vil poengtere med glede registrert at det er flere og flere jenter som velger tungtrafikk som sin yrkesvei. Og mange av de har jeg sett er helt ned mot 75 kilo. Altså, så fort kan du få 15 uvenner. Selvfølgelig, de matcher jo nok... Men de er enda for få, altså, til å hjelpe på snittet. Det blir ikke... Altså, om det står 20 mann og pisser med Hafrsfjordbruno, så blir det ikke badetemperatur i Møllebukta, ikke sant? Så det hjelper ikke helt. Og dette her med litt sånn store kropper, det er av og til så er det greit, av og til er det et problem. Når far min forsvant for noen år siden, så hang der igjen blant annet 3 flotte dresser og en smoking. Og ingenting gale om Dressmann, men det var ikke der far kjøpte sine dresser. Så de synes jeg var veldig fine, og det var jo tross alt etter far, så de ville jeg ha. Og jeg hadde jo ikke problemer med å fylle de ut heller, for å si det sånn. Men det var jo på litt feil plasser da. Og jeg synes jo på mange måter det var litt rart, for det at vi var jo litt sånn... Jeg vil anta pluss minus 100 kilo, jeg han far. Han var nok en del minus da. Men han var jo nesten et hode høyere enn meg, sånn at den formen kunne aldri bli like, for å si det sånn. Men jeg fikk jo et tips da, og at det fanns en systue i Stavanger. Den ligger i Kongsgata, og dette er ikke kødd. Der er det noen som virkelig kan dette her med å fikse en dress. Da må du ha proffe folk, for du kan ikke bare legge opp en dress. Du må demontere hele driten og sy de sammen igjen. Og jeg stiller da med hele kanappen, for å si det sånn. Nydusja i skjorta, for det pleier jeg å ordne en dress. 3 dresser og en smoking, og opp trapper og sliter det inn på denne systua. Der står det altså ei forvokste jente, holdt jeg på å si, litt store jentunge, og sikkert passer butikken mens mor er vekke et eller annet æren. Med nærmere ettersyn så er det jo ikke en jente, det er jo en dame godt opp i året. Hun var jo ikke akkurat fra Våland, for å si det sånn. Hun kom litt der hos de fra, ja, det går godt. Og et jævlig smil. Smiler hele veien. Og det er klart, når hun ser meg med den haugen med dresser og alt dette, så tenkte nok hun at... Ja, dette ble en stor oppdrag, ja. Her går mer enn jeg triller med stå, ja. Så hun var nok veldig glad for det, vil jeg tro. Så sa jeg, hun kunne fikse dette her, og det var det fornuftige penger. Og da sa jeg at jeg må vel gjerne prøve disse dressene. Ja, du må prøve. Men du må ta en klær først. Ja, det var jo litt nye, følte jeg. Skal jeg ta av? Ja, du må ta av... Ja vel, og jeg diskuterer ikke med fagfolk, her lyger meg, så jeg begynte jo så knapper. Og så kommer jo liksom dette frem da, og da var det jo veldig smil igjen, så nei, du må ha på skjorta, ja, altså. Ja, nå føler jeg du begynner å rote litt, så det var du som sa jeg skulle ta den av. Ja, jeg beklager, men jeg trodde du hadde masse klær under. Så det følte jeg jo var ganske stilig sagt. Det er andre ting med disse menneskene som faktisk imponerer meg. Altså, de kommer jo... For det første så kommer de fra et land som ikke har noe språk og dialekt. Det er jo en halsasykdom. Og de har jo ikke noe skrifttegn og noe sånt. De tegner noen sånne små stabbur og noen fluelorter og sånt bortover. Og så klarer de å få noen lyder ut av det og sånt. Det er helt på trynet. Så kommer de altså opp til oss i kalde nord.
Og de beste av de bare her i 7-8 måneder, så kan de gjøre seg forstått på norsk skriftlig og muntlig. Jeg sier ikke de snakker norsk, men de gjør seg forstått. Og det jo ikke mer enn imponerende. Og når jeg studerte denne sydama, så sto jeg i en sikkert sjøllagte silkedrakt. Den var rosa med noen blomster i, og var tettsittende. På meg jo alt tettsittende, men hun hadde virkelig sydd den tett da. Og hun så ut som et rosa sugerøy. Og at hun klarte å gå, det var jo helt ufattelig. Helt sinnssykt så det ut. Og så hadde hun cirka nummer 23 i sko. Og så et kjempesmil da. Og når jeg hadde fått på meg denne jakken, nei, det klart hun var jo dette et vel etablert menneske. Hun har en stor kundekrets, men det jo blant sine egne da, for å si det sånn. Så hun jo vant med mannfolk fra 1,50 og nedover. Og de har jo en skulderbredd på ca. 37 cm innover. Og når jeg står der som en statue med den dressjakken på, og hun begynte med, ja, hun fyrte jo haug med nåler i kjeften da. Og så begynte hun også å gå rundt med de der. Det var et fantastisk syn. Så hadde vi et lite bord med blokk og blyant da. Og så gikk hun bort, og så spyttet hun ut nåler. Og la opp, og ja, det går så fint, og så ut inn med ham, ja. Jobbte seg helt bak i hekkeaggregatet her, og spyttet på nåler og la opp. Og så når hun var bak, så gikk hun til det bordet og sier, ja, vi legger opp cirka 7 centimeter, jeg tror, ja, det blir bra. Så gikk hun tilbake. Så jobbet hun seg rundt Nordre Sving da. Det tok et kvarter, så stod rett foran meg. Og fyrte i med nåler, og da holdt du på foran her, og opp og ned, og tilbake til blokka, og skikte, ja, vi kan legge cirka 4 centimeter, ja, det blir bra. Hallo, sa jeg. Ja, skulle du legge opp 4 centimeter her? Ja, 4 centimeter, det blir bra, ja, det blir fint det, ja. Ja, men jeg synes du så 7 bak. Ja, sikkert 7 bak, ja, det blir bra, det er veldig fint. Ja, da har vi en differanse på 3 centimeter. Dette blir jo skamskjevt, sier jeg. Ja, nei, så begynte hun, hele tangaren kom frem. Og så begynte hun å le, og så kom hun bort, og så stod hun og klappte meg på magen. Nei, du har litt mage her, men det løpte opp hele sånn, det der kom, og så ble meg, vet du, ja! Og da plutselig så fikk jeg liksom sånn bilde av mor foran meg, liksom, vi har jo lært hjemmefra at vi ikke stygge med de som er mindre enn oss. Lærer seg de som er annerledes, og ikke slår og sånt. Svelgte det jo i meg da på mange måter. Men jeg kom tilbake og hentet disse dressene. Så stod hun og lårte frem og hadde pakket det veldig inn, og jeg stod med kleshenger og bare tredde inn på. Det veide jo litt dette her. Og jeg hadde fått betalt og gjort opp. Så tar jeg liksom og holder, må demonstrere, jeg holder liksom i dressene og sånn, og så tar jeg tak. De var renst og flotte, nydelige. Og så svinger jeg de opp, og jeg hører jo, ja, og det går bra, og det går bra. Og jeg tenker, herregud, jeg har betalt. Så det var ut og så ned trapp, og så står jo bilen min der, og så slenger jeg jo opp dressene igjen i krogen, og der datt jo hun sydama ut, vet du, liksom. Å, faen, var du også med? Ja, jo, det var fint, ja. Jeg beklager det, sier jeg. Nei, men jeg ferdig jobb nå, så jeg, så det går fint. Så hadde jo hun bilen sin rett bak min, da. Så jeg ble jo litt sånn flau og forfjamset, og hun gikk jo inn i den der Honda Civicen sin, da. Og jeg hadde forlagt de dressene utover setet, og kjempefornøyd og lukket døra. Der burte og tute de den der galne Civicen. Og så kikker jeg liksom, hvor er det blitt av? Så i midten liksom vindusviskeren og rattet, der det jo liksom, der satt hun. Ja. Og det var jo da det slo meg at det nok riktig snittvekter på fører, nok 75 kilo. Takk for det.